Velkommen til nok en knivprat. I dag så tenkte jeg skulle prate om en foldkniv jeg har brukt ganske mye i det siste. Nemlig Benchmades Crooked River. Crooked River det er en kniv som hører til Benchmades jaktsortiment. Så den er da i utgangspunktet laget for jakt. Jeg har brukt den både på jakt, jeg har brukt den på fisketurer og litt sånn til hverdags også. Den har knivstålet her, det er S20V, som er standard knivstålet til Benchmade, som egentlig er et ganske sånn, ja, det skal egentlig være et veldig bra knivstål. Den har aluminium front her, stålplater imellom, og på bakre delen her så er det laminert, stabilisert tre. Som sånn spacer mellom her, som mellomromsplate, så ligger det, jeg tror det er glassfiberforsterket plastikk i en kontrastfarge. Kontrastfargen finner vi igjen også på den, ja, det blir vel egentlig ikke skruen, men mer ja, platen her, som er da det selv den der festeskruen for bladet. Låsen her, det er den standardiserte Axis-lokken som de kaller det på Benchmade, som da er en sånn, ja, en bolt som du drar tilbake, så at du kan åpne og lukke kniven på en måte uten at fingrene kommer i veien for bladet. Du kan nå knipse den opp ganske rett med å bruke denne tommel, hva heter det, thumb stub på engelsk. Og i og med at det er på begge sider, så er det uavhengig om det er skjevvendt eller ikke. Den har mulighet for å feste, og den har på en sånn lommeklips, som kan flyttes over fra side til side, avhengig av hvilken side du ønsker å bære kniven på. I tillegg så finnes den her i en litt mindre versjon, som heter Mini Crooked River, som er mer en sånn standardstørrelse, for den her er faktisk ganske stor, og det er det som gjør at jeg liker den ganske godt, for den passer med meg veldig bra i hånda. Og i tillegg så kan du ta på med handsker. Så ser vi at oi, det er ikke så enkelt å bruke med handskene, for da har jeg ikke så god kontakt med den der tommelstøtta her, men derimot så selve låsen er enklere å bruke med handsker. Der. Sånn er, og da får det grei plass til hansken, eller hånda med handsker på den kniven. Men alt er tungere med handsker, det ringer til om. Jeg har brukt den kniven her på jakt, fisketurer og litt sånn til hverdags også. Og den har vært veldig god, synes jeg i hvert fall. Den er spesielt det at den har den definerte spissen her med den klippart-formen på bladet, så får du en veldig sånn grei mulighet til å punktere, spesielt når du skal åpne fisker eller noe, synes det har vært en stor fordel. Og ja, så har du ganske mye bladlengde her, så du får liksom jobbe hvis du skal for eksempel jobbe med mat og den slags. Du har blad her i form på sånn måte at du har en ganske høy, jeg tror jeg kaller det for saber grind, det er på engelsk, der du har liksom et ganske høyt blad, da, men det er ikke helt opp, men stopper ganske høyt oppe. Og så har du en sekundær egg helt neder, som er den som du faktisk sliper da. Jeg opplevde at stropping hjelper veldig mye på sliping. Jeg har sjelden behov for å bryne, med mindre jeg har fått noe skade på eggen selvfølgelig. I tillegg så kan du også sende inn til fabrikken for å få den satt opp, eller få den slipt hvis du ønsker det, men det er jo ekstra, jeg tror det er et sånn gratis tilbud for folk som bor i USA, så for noen andre så er det litt vanskeligere å få til, med mindre vi da har kjent folk der borte som kan gjøre det for oss. Men ja, det er mye trøbbel med det. Jeg var litt skeptisk til dette her tregreiene her, at jeg synes det kanskje var litt tynt, men det er åpenbart at det er ganske sterkt. Ikke at jeg har kastet den i bakken så ofte, eller gjort noe sånt som påført den egentlig for stress, men jeg har ikke sett noe skade på den da foreløpig. Ja, og så er det tillegg så er det også en mulighet for oss å feste snor bak her hvis en ønsker det.
Ja, den er en grei kniv. Når jeg kjøpte den, så kostet den rett i underkant av 2500, og det synes jeg var dyrt. Men i dag så koster den jo opp imot det dobbelte. Og da begynner det å bli veldig dyrt. Så jeg er ikke sikker på om jeg egentlig ville anbefalt den i dag i forhold til pris og den slags. Jeg vet ikke om du får så mye kniv for pengene. Det som jeg liker med den, er ikke minst, jeg har veldig sansen for utseendet, det klassiske utseendet. Fin kurve over hele her. Så sånn rent estetisk, så jeg synes jeg at den er tiltalende, andre vil sikkert ha andre meninger. Men jeg tror nok det største problemet folk har med denne kniven her, er rett og slett prisen. I hvert fall liksom kurs og den slags av hvor det utviklet seg, så har den her blitt veldig dyr etter hvert. Blitt veldig eksklusiv kniv. Og samtidig så er det kanskje ikke fullt så eksklusiv. Du kan riktig nok gå inn på Benchmade sine sider og customizing, altså lage en spesialtilpasset kniv med andre farger, andre plater, andre typer. Jeg tror du kan også endre bladstål. Men ja, det spørs bare liksom hvor mye en ønsker å legge ned i det. Men jeg er veldig fornøyd med den, og jeg er veldig fornøyd nå at jeg klarte å få den til en tilsynelatende god pris da. Og ja, i det hele tatt. Jeg synes den gjør en god jobb. Lett å helle rein for at det er ganske åpent her. Ja, jeg har andre Benchmade foldekniver, og jeg synes generelt at den der Axis-lokken er ganske genial. Nå har den patenten gått ut, så at det er andre merker som nå kan bruke en tilsvarende løsning, som gjør at de ikke er så eksklusive for Benchmade lenger. Og det er at du får vesentlig billigere kniver med samme type låsning da. Uansett, en flott kniv, jeg vil si en god kniv til sitt bruk. Det er spesielt jakt, fiske og jeg vil også kanskje si hvis du skal kutte opp mat og den slike ting. Men det er de fleste jaktkniver er jo veldig gode sånn, til mat i tillegg da. Så det er vel hovedsakelig bruksområdet til den. Og ja, det er vel egentlig det som er mine erfaringer på den kniven her. Jeg skal sette opp litt fakta etter hvert, så at du kan ha mulighet til å se på det også.